Hallo og velkommen tilbake til Hildur Tastur. I dag skal vi teste ut Totally Reliable Delivery Service. Så det blir jo spennende. Jeg vet ikke hva det går ut på. Jeg går ut ifra at vi skal... hva man sier? Levere noe? så ja, vi får prøve det. Skal jeg prøve Quick Join? Virker som at vi kanskje må spille med folk? Jeg vet ikke. Vi får se. Kanskje vi trenger noe opplæring. Find hidden collectibles to earn money. Ok, greit. Get to work by pushing the joystick on the machine. Ok. Use shift to walk. Hæ? Oh, gud, vi kan hoppe høyt. Ok. Grab. Hvordan får vi det ned, da? For det grabber vi. Ah, ok. Jeg måtte trykke nedover. Greit. Security kiosk. Ok. Jeg tror vi skal dit. Jeg vet ikke. Hei, hvorfor er du grønn? Jeg vet alle som har tid på meg, men... Hallo? Customize? Nei. Ok, takk for at du visste meg. Ok, så... Jeg er litt usikker på hvor vi skal hen. Skal vi putte den dit? Hvordan løfter vi den opp? Skal vi se. Selvfølgelig, vi skal løfte den bak ryggen vår for å gjøre det litt mer komplisert. Skal vi se? Oi! Ok, vi skulle litt lengre. Der ser det ut som det er noen sånne spøkelsehus. 50% på godteri, det er jo fint. Gud, jeg trodde det var et eller annet monster, men det var... Det var en delfin. Kanskje det er lagunen, det her. Godt mulig. Vi har jo et kjøpesenter der også. Okay, så her borte er det noe... Men jeg vet ikke helt hva det er. Big Boy... HR, ok. Her er det en paraply. Kan jeg stjele den? Jeg har stjert en paraply. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men... Det var noe som forsvant fra skjermen min. Blast off. Deliver to the rocket platform. 100%. Ok. Greit. Ok. Jeg vil opp hit. Ok, dør vi nå? Oh, shit. Ok, vi døde ikke i det minste. Delivery cancelled. Ok, takk. Ok, tydeligvis må jeg snakke med wizarden for å unlock bilen. Skal vi prøve å finne noe å... Why? Hva er det her for noe? Oh, shit.
Ok, jeg har ikke... Hvordan styrer man den tingen her? Ok, skal vi bare prøve å fære herifra? Jeg ser ikke ut som det går. Gud. Jeg tror vi sakte, men sikkert krasje i vannet. Shift to flip! Ok, greit. Hvorfor havner vi der? Hvorfor er det fullt av mine rundt her? Jeg må jo fære bort. Til dem. Ok, jeg kan tydeligvis ikke svømme, greit. Men... jeg er ikke så veldig interessert i å være her, da. Hvorfor... fikk du meg til et romskip? Hei! Kan jeg holde fast i deg? Åh! Unnskyld, det var ikke meningen å ta bort i rumpa di. Kan jeg liksom snakke med den? Jeg vet ikke helt. Jeg står og kikker ut over vannet. Ah, ja, ok. Greit. Jeg vet ikke hvordan jeg snakker med deg. Beklager at jeg tok på rumpa di. Jeg tenkte å si det var ikke meningen, men... ok. New delivery, ok, greit. Å, det er samme opplaget. Ok, greit. Ja, vi... Oh my god. Dude, ikke stjæl. Dude! Håper du krasjer og brenner. Ærlig talt. La oss prøve å se om vi får til en til. Nei. Hvis han kommer igjen, tar den der. Så tror jeg jeg rage quitter. Stopp! Ok, det. Ok, jeg ble heavy ut, så... jeg... Ok, jeg må snakke med han først, tydeligvis. Kanskje ikke. Så jeg har bare ordnet en sånn lokal greie, for folk er litt sånn. Come on! Har den? Oi, nei, jeg har den ikke. Ok, det spiller her. Litt sånn... oi, shit. Jeg tror vi ødela den. Not sure how it took so long. Jeg synes det var rask denne gangen. Sist så brukte jeg jo sånn her... minutt på det. Come on! Oh yes! Yay! Jeg er flink. Skal vi prøve oss på den der, den som fikk meg til å fly? Her er det også en sånn ting, men... jeg ble nysgjerrig. Er det liksom bare eske her, da? Oh my god. Det er bodega. Ok. Oh shit. Blir den å ligge der? Oh shit. Vi mestet kanskje skavres. Ok, kom igjen. Vi kan gjøre dette bedre.
her som jeg ikke var bekymret. Å, Gud. Jeg vet ikke om det er så godt synlig for dere som ser på det her, men kontrollene er litt vill av seg. Så det å faktisk prøve å finjustere sånn at han går dit du vil han skal gå. Det... Og ja, det var en kant der. Den var veldig stor og vanskelig, jeg forstår. Yay! One bag of chips at a time. Ok, her er det også en sånn ting. Her er også... Det er fullt av ting her. Hva er det her for noe? Laser barrage. Ok. Jeg har lyst til å prøve å komme opp på taket der. Hvordan hadde jeg brukt den her da? Ok, sånn. Bare sånn. Oi! Det var ikke det jeg skulle gjøre. Ok, la oss prøve å flyge rett opp. Jeg sa rett opp, ikke liksom... Å, Gud. Å, shit, det er et romvesen der. Var det derfor jeg... Vet ikke, la oss... Ok. Gaza, need test subjects for the new helmet technology. Survive for 2 minutes and you will be rewarded. Oh shit, ok. Ok, så jeg ser liksom hvor eksplosjonene skal skje før de skjer. Feil vei. Ja, ok. Men vi har en hjelm da. Collectible? Jeg visste ikke at det var folk som liksom kjørte rundt her. Hvor kan den collectiblen være? Ok. Kan det ikke være? Wow, ok. Oppå fjellet der, liksom. Her har vi vært før. Ok, så det er en del rare ting man kan gjøre her. Kan man bryte seg inn i huset til folk? Det ser ikke ut som at vi kan akkurat det, da. Men greit. Åh, det er en båt der! La oss sjekke ut båten. Åh, det er et utedass her. Vi kan ta det med oss, greit. Det var en stor eske. Ok, det skal egentlig være en... Så jeg noe... Det var en krabbe der. Jeg liker egentlig ikke krabba. Nei! Ok, Bjørn har kommet opp hit nå. Jeg har lyst til å helse på han. Hei! Ok, han var ikke skummel. Greit. Så ja, jeg ser for meg at dette kanskje er artig hvis man faktisk spiller i lag med noen. Og har peiling hva man holder på med. For det har ikke jeg, men... Kom igjen. Ok, tror dere vi lander på taket? Blir vi overlevd? Det var spørsmålet.
Oh shit. 11 overlevd. Greit. Boxes belongs in factories. Hvor vi skal putte den der borte. Kom igjen. Ok, han. Shit. Oi. Hvordan i alle dag skulle jeg brukt paraplyen, liksom? På noe vis. Jeg vet ikke helt. Jeg stemmer for at vi ikke prøver på det. Bryte konkurranse. Ok, men det her var... Herregud, hva heter spillet? Å, Gud, rumpa hans. Resta. Totally Delivery... Total... Et eller annet Delivery Service. Gud. Alt for langt navn. Oi, han gjorde en liten dans. Ok, men... Dette er kanskje noe man kan streame med kompiser en gang i tiden. Så ja, dere får si ifra om dere har lyst til at jeg skal gjøre det. Så snakkes vi senere. Ha det bra.